Hello? We run things. Nå er det sol for første gang i hele juni. Det er... hvilken dato er det? 26. kanskje? 27. 26. Og vet du hva? Skulle gjerne ha klippt gresset, ass. Skulle gjerne ha klippt gresset her. Det er litt på tide. Skulle gjerne ha klippt gresset, liksom. Men... vet du hva? Jeg har så mye mer lyst til å gå en tur på fjellet. Jeg tror jeg tar en tur på fjellet i stedet. Og så tar vi gresset før myggen kommer. Prøver. Det var noe voldsomt mas med denne kråka da. Skjer det liksom? Kråka der, ass. I alle dager. Herregud, så masse. Gud av meg, så masse. Jeg går ikke an. Den er jo helt gæren, jo. For er den sånn, da? For er den så bråkete, da? Hva er galt, liksom? Hva er galt med den kråka her, da? Jeg vet hva... Hva gjør man med sånne kråker, da? Hva skal jeg gjøre med den kråka her, da? Det gjør seg litt å komme seg litt på fjellet og komme seg litt ut. Det gjør mye. Vi har liksom brukt å mate han litt inn i denne. For det er litt kjekt for barna og litt kult å ha en kråke, en tam kråke liksom. Men det her går jo ikke. Kan ikke være gæren. Er det en brunst eller?
Er det vanlig at kråker er sånn, eller? Er det vanlig? Det var kjekt. Veldig kjekt. Kaldt og godt. Deilig. Jeg elsker vedlikehold. Det er bare synd at jeg aldri har tid til det. Sånn, egentlig. Tid. Det er liksom det eneste du ikke kan få tilbake. Tid. Og kunnskap, det er noe ingen kan ta ifra deg. Så det å samle på både tid og kunnskap, det tror jeg er ganske viktig. Hva er det du griner for nå, da? Mamma! Ærlig talt! Jeg kan ikke bare la det være, heller. Det er ikke hver dag det er sol. Vel, den kameraten der, den der, den er gammel. Ok, den er ganske gammel. Den her er kanskje, ja, jeg vet ikke. 4-5 år gammel, kanskje? Nei, jeg vet ikke, den er ganske gammel. Men butikken er stengt, så får ikke skiftet den før i morgen. Men her, det går ikke an. Det er dårlig kontakt, og det greiene her detter av hele tiden. Og, ja. Jeg har egentlig litt lyst på en sånn liten gressklipp, liksom. En sånn ute mot en sånn... Uansett, jeg fikk noe begynt i hvert fall. Det er utrolig deilig her når gresset er klippt, altså. Og voldsomt... Åh, og den allergien også, vet du. Den allergisk mot gress, vet du. Allergisk mot hagearbeid. Nei, ikke det. Bare mot gress og pollen. Men altså, ok. Da har jeg egentlig bare to små problemer. Kråkene og klipperen. Men det får vi fikse. Får vi ta i morgen. Før i morgen. Jeg har masse annet jeg kan drive tiden med. Når det kommer til hus og vedlikehold sånn,
så liker jeg å dele opp i to deler. Det er innedelen og utedelen. Innedelen, der kan du gjøre hva du vil. Du kan ha det ryddete, eller rotete, eller nymalt, eller aldri malt. Det er helt din zone. Men utenfor huset, hage og alt sånt for likehold og tak og alt som har med ute å gjøre, det er et fellesområde for samfunnet man befinner seg i. I en dag nå, så må dette kråkespetaklet ta slutt. Det her har jo tatt helt av. Kaste mat på taket, så går det 30 sekunder. Og nå er det ikke bare én der, for det var hyggelig når én var der. Kråkeper. Men nå er det flere der. Og jeg vet ikke hvor mange det er, men det er tydeligvis mer enn to. Det står én på taket, én på stolpen. Altså, jeg vet ikke hvor mange det er, men... Men det tar jo helt av, og den skrikinga der, på natta, på morgen. Oh lord, ass. Hva skal jeg gjøre, liksom? Er det lov å gjøre noe? Jeg kommer ned. Og der er den der som skriker. Det er den som skriker. Oh my... Hva gjør man liksom? Helt seriøst? Helt seriøst? Hvem ringer man liksom? Kanskje på tide å ringe noen dyrebeskyttere, sånn at de kan komme og beskyttes av kråkene før det går gærent. Se her. Det er en helt zoologisk hage her, jo. Det her tar jo helt av. Og det hele som begynte så hyggelig, med lille kråkeper, liksom. Kråkeper som kom og fikk litt lunsj av og til. Nå er det 5 av de pluss en kjære, om ikke 2. Ai, en ting er i hvert fall helt sikkert. Vi skal slutte å mate dem. Det har vi sluttet med nå. Og jeg skal aldri mate fugler sånn igjen. Jeg skal faktisk aldri mate fugler igjen. Hva gjør man liksom? Vet du hva Emilie ber om? Nei. Om vi har smoothie? Nei, det har ikke vi. Vi kan få et glass solbærsaft i et litt fint glass med sitron på og sugrør en liten drink i sola. Alfred? Ja? Hvem er det som... Hva er det du ser på? Kråkeper. Kråkeper? Ja. Hva skjer da liksom? Hører du at det er? Hører du det, eller? Jeg redigerer en film for å jobbe, sant? For å gjøre noe konstruktivt her. Og så er det en kråke... Altså, jeg har kråke... Kråke her. Og der. Og i tillegg til det, så er det 2 unger som griner i kor der nede. Hva er i veien, da? Kom dere vekk!